Hei, oppgave 4.4b, da skal vi derivere en brøkk, altså en funksjon som er både en funksjon i teller og i nemner. Eksempel, f av x er lik x i tredje minus 2 delt på x i annen. Her har vi en funksjon i teller og en funksjon i nemner. Samme her, x i sjette i telleren er en minus x i fjerde i nemneren. Da har vi på generell form en funksjon som er da en liten funksjon u av x i telleren og en liten funksjon v av x i nevneren. Den deriverte av f er da gitt ved den formelen her, hvor du tar da u-derivert gange v minus v-derivert gange u, og så deler vi på v i annen. En litt komplisert form, men kan ofte være den eneste veien til nirvana, når man har et type rasjonalt uttrykk. La oss se hvordan funksjonen, hvordan formelen utarter seg. Så vi skal derivere den funksjonen her. Df dx er lik. Da, sånn her, x i tredje minus 2 deler på x i annen. Da tenker vi at telleren er u av x, og nevneren er v av x. Så da får vi den deriverte av v, nei, av u, som er da x i tredje minus 2. Så skal vi gange nevneren, blir x i annen. Så det er det leddet her, u-derivert v. Minus, og så skal vi holde u konstant, så det er da x i tredje minus 2 gange v-derivert. Så det er d, dx, v-derivert, sånn. Så skal vi dele på v i annen, som er x i annen, opphøyd i annen. Så her står det u-derivert v, u, v-derivert, dele på v i annen. Da kan vi gjennomføre derivasjonene. Den deriverte av x i tredje er 3x i annen. Og husk at vi må ha en parentes her, for vi ganger med x i annen. Så husk at her står det gange, den skal ikke deriveres. Så det blir 3x i annen minus 2 derivert, det er 0. Sånn, og da skal den ganges med x i annen. Så det var det leddet. Minus x i tredje minus 2. Skal vi gange v i annen, det skal være x i annen. Sånn. Men x i annen derivert, det er 2x. Og x i annen opphøyd i annen, det er x i fjerde. Da får vi 3x i annen ganger x i annen, det er 3x i fjerde. Minus 2x i tredje, nei, minus x i tredje ganger 2x er minus 2x i fjerde. Minus minus blir pluss. 2 ganger 2 er 4x. Pluss 4x. Dele på x i fjerde. Her kan vi stryke 1x, for vi har en felles x her, ser dere. Så vi kan skrive sånn som det her da. Først skal vi ha 3x i fjerde minus 2x i fjerde, det blir x i fjerde. Så vi har x i fjerde pluss 4x, deler på x i fjerde. Som er da lik. Nå kan vi da sette en x utenfor. X her, så blir det x i tredje minus 4, deler på x i fjerde, og da kan vi stryke en x. Og så kan vi stryke, trekke fra 1 i nevner. Da får vi x i tredje minus 4, deler på x i tredje. Så det er mye algebra når vi gjør disse derivasjonene her, og det er viktig å ta hvert steg nøye.
Nummer to. Da begynner vi på igjen. Df dx er lik d dx av x i sjette dele på 1 minus x i fjerde. Så. X i sjette, det er da u, og 1 minus x i fjerde er v. Så vi skal da begynne med å derivere u. Så det blir d dx, x i sjette, så skal vi gange med 1 minus x i fjerde. Det var da uv, uderivert v-leddet. Minus, så skal vi da derivere denne her. 1 minus, ja, vent litt, vi skal først ha u, som er x i sjette, så skal vi derivere. En minus x i fjerde, sånn. Så skal vi ta v i annen, som er en minus x i fjerde, og opphøye det i annen. Da får vi. Den deriverte av x i sjette er 6x i femte. Det er hovedformelen, og nå begynner jeg å ta den kjapt i hauet, for det er at nå skal den begynne å sitte. Så skal vi gange med 1 minus x i fjerde. Minus x i sjette, så skal vi derivere den her. 1, det blir 0. Minus x i fjerde blir minus 4x i tredje. Sånn. 1 blir 0, og minus x i fjerde blir minus 4x i tredje. Så skal vi dele på 1 minus x i fjerde opphøyd i annen. Da får vi 6x i femte minus 6x i femte ganger x i fjerde, som er x i niende. Så det blir minus 6x i niende. Minus minus blir pluss 4x i sjette ganger x i tredje, også x i niende. Og x oppe i de fjerde, oppe i de andre. Da får vi, her kan vi da, 6 minus 4 er 2, så vi får da minus, setter alltid høyeste potens først, og det høyeste potens her er 9 i det ledda. Minus 6 pluss 4, det blir minus 2, x i 9. Pluss 6x i femte. Dele på 1 minus x i fjerde opphøyd i annen. Skal vi se om vi kan forkorte denne her. Da trekker vi ut x i femte ganger 2. Vi kan egentlig trekke ut. Vi får da 2x i femte. Da har vi minus x i fjerde pluss 3. Sånn. Fordi at 2x i femte ganger 3 blir 6x i femte. En minus x i fjerde delt på 2. Det er opphøyd i andre. Så her ser vi at dette her klarer vi ikke å forkorte. Ingen felles nullpunkt. Så dette er svaret. Da har vi kommet til oppgave 3, som har følgende. Df av dx er da lik d dx av
a minus bx dele på c pluss dx i a. Sånn. Og her skal vi igjen da identifisere telleren som u og nevneren som v-funksjon. Så skal vi da putte rett inn i formelen. Da har vi, begynner med å derivere u-funksjon, d dx av a minus bx. Så skal vi gange med v, som er da c pluss dx i a-en. Sånn. Så det var u-derivert v-leddet. Minus, og så skal vi holde u-en uendret, a minus bx. Og så skal vi derivere v. C pluss dx i a-en, sånn. Så har vi da c pluss dx i a-en, og så skal vi da oppheve den i a-en. Så da brukte vi formelen, her var da v i a-en. Her er det u-derivert ganger v, og så er det u ganger v-derivert. Viktig å gjøre den identifiseringen i hodet, slik at du vet akkurat hvilket ledd som svarer til den formelen som vi bruker. Nå skal vi gjennomføre derivasjonene, og da får vi a er en konstant. Husk at a, b og c og d, det er jo da konstanter her ved konvensjon, så det er kun x'en som er en variabel. Så når vi deriverer x, så blir det bare koeffisienten foran, så her blir det minus b. A derivert er jo derivert av at a er 0, så det blir minus b gange med c pluss dx i a, sånn. Så da har vi derivert den her. Det blir minus b. Så er det minus a minus bx. Skal vi derivere den her. C blir 0. D gange x i annen, så blir 2x. Så det blir gange d gange 2x. Sånn. Så har vi da c pluss dx i annen opphøyd i annen. Så skal jeg bare gange ut her. Minus bc. Minus bdx i a-en. Minus ad. 2x. Minus minus blir pluss. Bd 2x i a-en. X der, X der, X, ja. Så har vi da C pluss D, X i A-en opphøyd i A-en, sånn. Skal vi se om vi finner noen likeledd her da. BD, 2BD, X i A-en, så det blir pluss BDX. Så det blir den med den, det blir... Vi har to der, og vi har bare en her, så vi blir da pluss en. Så vi har b gange d gange x i a-en. Da har vi tatt d-leddet og d-leddet. Så blir det minus 2 a dx. Og så blir det minus bc. Og så skal vi da dele på c pluss d, x i a-en, opphøyd i a-en. Og dette kan ikke forenkles. Så da er vi ferdige.